Ja. For det meste, på slutten. Så. Vel. Vel. Ser du der nå? Ja. Neste er nå. Du kan zoome inn når du tek på hesten. Ja. Han har faktisk 419 fra 5000, og så har han opp mot 7000, så har han fortsatt 417 hester. Ja, det er bra. Det var fin kurve borti under nå. Ja, og så er 606 newton der. 607. Ja. Du ser han er jo ufattende. Han høgg på noe jæklig her, vet du. Ja. Han blir nok litt litt grann der. Ja. Og da har du 400-tallet hele veien ut på effekten. Ja. Klar for litt god lyd? Ja, høres bra ut. Ja da. Så Simus fornøyd. Ja.